Jeg klipper og barberer og friserer dagen lang. Men aller mest jeg liker best musikk og visesang. I Kardemomme byorkester er jeg første mann, og spiller på min klarinett så ofte som jeg kan. Nå er når Tobias kommer med det lange skjegget sitt, så blander jeg litt såpevann og vasker skjegget litt. Og så mens skjegget tørker tar jeg klarinetten fram, og setter meg ved siden av og spiller litt for ham. Å spille er min største lyst, det gjør jeg dagen gang. Jeg klipper mens jeg synger min barberermestersang. Jeg klipper hår og klipper skjegg, det går så fint og lett, fordi jeg synger sangen min og spiller klarinett. Ha ha ha.